vi her i Jerusalem med Oliberget i bakgrunnen her. En hellig by for to folk og tre religioner. Det er ganske fredelig her nå, men ikke langt unna så er det altså ikke det. Og vi vet, vi hører om forferdelige lidelser, ikke minst inne fra Gaza. Jeg skal treffe våre partnere, Caritas Jerusalem og CRS, Catholic Relief Services, som er Caritas USA, som er til stede over hele Gaza og driver med nødhjelp fra nord til sør. Det ser jeg frem til.